Hallo! Hallo folk og her, jeg er Tristan. Det er en tullevideo. Ja, nei, det er ingenting egentlig. Det var en vanlig vlogg. Det siste vlogg. Crazy tulling. Det siste vloggen jeg lagd, er sånn for 3 måneder siden. Å oh, ja. Vi er her med Tristan sitt hus. Trampoliner.com. Ja. Så dette er min tredje vlogg, jeg har allerede, nei, andre. Nei, det er ingen vlogger egentlig. Jeg er trampoline, hashtag, trampoline.com. Ja. Og rap.com. Rap.com. Faen. Hei! Hva? Nei! Jeg er kongen på himmelen! Dere burde ikke helt gjøre dette. Hvis man sitter fast, så da kan vi vente. This is pretty stupid. Yeah, but we are very noobs and stupid. Yeah. Go! I'm falling to death! Ja, der satt jeg fast. Ja. Jakk. Vent. Au! Ok, jeg tror jeg har fått en nytt skar, for jeg har... Dette blir mitt rygg. Femte på ene. Au! Aldri prøve dette. Dette er veldig stupor. Og vi er veldig stupor også. Siden vi prøver alt, sant? Vet du, vi prøver sånne challenger som kan være litt farlige. For en cola challenge kan faktisk være en farlig, Tristan. Vi sa noen drakk for masse cola på en gang. Og der faktisk besvimte. Og måtte gå helt til sykehuset. Oi, jeg har bare vært på sykehuset en gang. Nei, jeg bor på sykehus sånn 50 ganger i livet mitt. Jeg bor i en. Ja, men jeg har en haug med ting som jeg må, sånn, jeg har mange sykdommer. Har du sykdommer? Nei, det er Tristan, Tristan. Tristan! Seriøst, jeg har sånn, jeg ikke helt sånn, den her, sånn helt, jeg har nok sånn migrene, og jeg kan ikke helt se godt, men jeg skal få brillene mine. Jeg er ikke så god til å lese uten brillene mine. Ja, jeg kan ikke engang se godt uten brillene mine. Nei. God bedring! Ja, men da, alle youtuberer jeg kjenner har briller. Kjenner du youtuberer? Eller sånn, som jeg ser på. Sånn som Jack Superguy, han er også briller. PewDiePie, men det er ikke så rart da. Jeg ser jo på sånne gigantiske skjermer rett for øynene sine hele dagen lang. Så det er ikke rart for oss youtuberer. Og vi må alltid sitte og redigere last opp. Ja, han der redigerer ikke. Ja, men jeg må passe opp med last opping og alt. Hvor langt er rekord da? Fin minutt. Så men jeg vet ikke egentlig ikke hent hvorfor vi går nå. Jeg vet ikke hvorfor jeg går egentlig, jeg har en sykkel. Jeg vet. Da blir pretty stupid. Hashtag stupidass.com. herregud. Hashtag stupidass.com. Ja, men dette er ikke så sånn kul video. Boja! Så jeg tror jeg skal slutte nå da. Husk å subscribe på Tristan Gaming Pro. Linken er der nede. Jeg bare slår litt ned og så igjen der. Og så, ja, subscribe på meg. Like videoen. Og ha det! Goodbye!